Og jeg skal introdusere meg selv, fordi lederen ikke her i dag. Han holder soppkurs. Han jo soppsanker og soppspesialist. Så han måtte ha dette soppkurset som han hadde lovet for lenge siden. Så jeg heter Jan-Erik Solheim og astrofysiker. Utdannet ved Universitetet i Oslo i sin tid, men har tilbrakt mesteparten av min yrkesaktive liv i Tromsø, mer enn 30 år. Sammen med folk som observerer nordlys. Og vi bygde også et observatorium inne i Skibotn for å observere stjerner under nordlyset. Og jeg var med på et nordisk observatorieprosjekt på en av Kanarieøyene. Så der nede har jeg vært et par ganger i året i 25 år. Så jeg kjenner godt til forholdene på en fjelltopp på en av de vestligste øyene. Men det vi skal snakke om i dag er iskanten i Barentshavet gjennom 440 år. Og grunnen til det er at det er forresten et bilde her av iskanten som jeg har tatt selv av drivisen. Det er tatt inn 2014. Det var på en tur med hurtigruta fra Island til Grønland og oppover langs vestkysten av Grønland. Jeg skal først introdusere med noen kjente store forskere som vi bygger på når vi skal tolke data, naturen, hva naturen gjør. Og min store helt Tycho Brahe, som hadde fått øye av veen av kongen, Fredrik den 2., og hadde et observatorium der 1578 til 98, og han gjorde de mest presise himmelobservasjoner på flere tusen år. Og han førte også en dagbok, eller hadde en assistent som alt som skjedde rundt omkring, og der registrerte blant annet nordlys. Så dette er første... Ja, det er kineserne og andre hadde også nordlys, men her registrerte de nordlys hver eneste dag de kunne. Men han oppdaget ikke at dette er fra 1583 til 98. 1580 til 98, ja. Han registrerte nordlys, og han oppdaget ikke at det forsvant. Her ser vi noen stolper. Det er lavet litt diagram for hans nordlysobservasjoner. Det landet ikke merket at nordlyset ble borte. For det er en del av det vi skal komme tilbake til også. Det ble borte. Og noen få år etterpå fikk Kepler hans data. Han var hans assistent da han måtte flykte til Prag og døde. Tycho Brahe døde. Kepler fikk dataene og greide å regne ut at Marsbanen ikke gikk en, var en sirkel som Copernicus hadde foreslått, men en ellipse. Og det er veldig viktig, for det betyr at en del... av ellipsen, sola sitter i et brennpunkt, og disse trekantene i hver ende her, de er ifølge Kepler like store, kallet det flate hastighetene. Så det betyr at hvis jorda går i en elliptisk bane, så går den mye fortere når den er nærme sola her til høyre i ellipsen. Går fort her, og sakte når den er langt fra. Og det er veldig viktig, det kommer vi tilbake til. Og så var det 1612, veldig mye hentet, altså rundt 1600. Det var Galilei, som så noen flekker på sola. Og han ikke bare så dem, men han tegnte ned hver dag, og oppdaget at disse flekkene de beveget seg og ble borte og kom igjen etter 14 dager på den andre siden. Så han mente at de hang fast med sola, og at sola roterte. En fantastisk observasjon. Og disse solflekkene kommer vi også tilbake til etter hvert. Så det var i, der står det 11. Det var altså 1611. Han tegnet det og kunngjorde det i 1612. Og så var det en som heter Henrik Schwabe i 1844. Han skulle finne ut om det var en planet som var innenfor Merkur, og som passerte da over solskiven. Det var en måte å se det på. Men for å finne ut av det, måtte han da holde orden på solflekkene. Han måtte ikke blande solflekker og planeter, så han satt seg ned og registrerte solflekker hver eneste dag, og det gjorde han da i 17 år, og oppdaget at det kom og gikk. Det ble en kurve som dette her, og med topper omkring 10 års mellomrom, 10-11 år. Så han oppdaget denne solflekkperioden. Det tok altså et par hundre år. 1844, 240 år
efter tycker bra för man fant ut att det verkligen var ett system när det allt disse fläcken. Och då blev alla astronomer på den tiden alarmert och de så tillbaka på sina notater och det samlat solfläckar som de hade observerat i årens löp och man har grejt att tolka variationer tillbaka till Kepler och Galileis tid 1611. Och det ska jag komma tillbaka till. Men nu kommer vi till den sista av det vi kommer till att nämna. Och det är Miljutin Milankovic. Det är faktiskt i augusti i år, 100 år sedan, han kom med ett stort verk. Det är skrivet på fransk. Som handlar om hur planeter påverkar jordens bane. Och får den till att ändra sig. Från att vara också elliptisk till att bli mindre elliptisk med en period på 100 000 år. Hur jordaxeln vipper upp och ner med en period på 42 000 år. Och hur hela drejer sig med en period på omkring 20 000 år. Det kallar vi idag Milankovic-cyklerna. Om geologer säger att de kan vi finna tillbaka i tid många miljoner av år tillbaka. Vi hade en geologivandring i juni, sankthanstider. Och där fortäller geologen att den 13 september i år ska det vara geologiens dag här i Bærum med en geologivandring på Fornebu, möta upp en gammal sjöflyghamn och där ska han påvisa väldigt gamla Milankovic-cykler som är 800 miljoner år gamla. Så planeterna har påverkat solsystemet i många 100 miljoner år och det ligger frosset i sten på Fornebustranden. Så det blir en spännande dag. Det jag ska snacka om nu det är en grupp personer som möttes för en fem år sedan och började att snacka om att vi kunde, det var denna personen här som sa att jag har en ny serie med målningar av position för iskanten. Jag har lyst att någon hjälper mig med att analysera den. Och han heter Stig Falk Pettersen, han är biolog, han var nestledare på Polarinstituttet i Tromsø i en period. Och så har jag fått med någon flera så här har vi Ole Humlum som du känner från Climate for You, han har också hållit föredrag här. Och så är det Harald Yndestad som är kybernetiker från Ålesund. Han kan analysera tidsserier, han har analyserat mer än 1000 tidsserier säger han när det gäller allt från fiskefångster till temperatur och nedbör och vad mot värre. Och så är det Nils Axel Mørner som analyserar havnivåer. Men är också paleontolog och kan fortelle hur det är tillbaka i tiden. Så vi har möttes några gånger, bland annat upp hos dig Rune, du är här ja. Och vi är nu nästan färdiga med vårt projekt som jag håller på med bortemot 5 år tror jag. Och jag är färdig på den måten att det blev så mycket att vi måste publicera i 2 omgångar. Det första blev publicerat nu i juni. Det blev ett arbete på över 60 sidor med 20 sidor referenser. Hvor vi då kallar det Review of Possible Driving Forces. Alltså vi prøver att gå igenom vad kan föra till att iskanten varierar. När jag snackar om iskanten så är det positionen hvor den ligger. Och så kommer en del 2 förhoppningsvis i löpet av hösten som kommer med svaret. Vilka av dessa möjliga krafterna är det egentligen som virker? Jag ska snacka något om det idag. Och någon av det har jag skrivit i häften Naturen som ni säkert har fått tag i. Och hvis ikke så har vi tagit med någon för salg här. Jag ska inte visa så väldigt mycket diagrammer och sånt. Men hela poängen är att vi har dessa planeterna som jag också har på skjorta mi. Och de virker in på sola på en eller annan måte. Sola virker på jorda på 2 måter. Enten ved att lys varierar från sola. Sola går upp och ned, selvsagt. Och det var dette med solfläcken jag kommer tillbaka till. Och så blåser en vind från sola. Det kan virka på planeten jorda. Men nog kan också virka direkt på jord-månesystemet. Och så kan det ske ting inne i många ting på jorda. Så kan vi kanske till slut se variationer i klima eller fysisk miljö. Och det är det vi är poängen med detta undersökelse om vi kan på grund av planeterna se något om virkningen på
iskanten. For det poenget at dette, mye av dette går veldig langsomt, så vi må ha lange tidsserier. Og det har vi ikke når det gjelder temperatur på jorda. Vi skal ikke gå gjennom alle disse mulige sammenhengene. Vi skal heller gjøre det med hjelp av bilder. Fordi når det gjelder planetene, her har vi tegnet i sirkler, det nesten sirkler, så har de faste perioder. Fra jorda som går rundt på et år. Her har du Venus, her har vi den store planeten Saturn, som den største. Den ligger her ute. Den går rundt på 12 år, og så har de Saturn på 29 år, og Uranus på 84 år, og Neptun på 164. Det de fire store planetene som ligger til grunn for Milankovitch-syklene, som vi hørte om, som har ført til disse variasjonene på jordas vinkel og type bane. Så det vi da skal prøve å finne ut av er om det virker på sola. For eksempel at sola blir mer eller mindre aktiv. For det nemlig slik at vi har solflekker, det svarte prikker som egentlig ligger på sola. Som da, mange prikker så blir det jo egentlig mindre lys fra overflaten, tenker vi. Men i nærheten av disse prikkene så det enorme eksplosjoner noen ganger, som sender ut svære klaser av energi. Strømmer som blåser mot jorda eller ut fra sola i det vi kaller solvinden. Og den mye sterkere da i nærheten av slike utbrudd. Og det skal snakkes om på neste møte her 6. oktober, hva den solvinden kan gjøre. Og her har vi jorda som da inn alt det blå, det magnetfelt som beskytter jorda. Og denne vinden fra sola har med seg magnetfelt, så det pakkes da rundt jorda, det forsterker magnetfeltet og beskytter jorda mot for eksempel kosmisk stråling fra verdensrommet. Men det fører også til da at det blir trykk på jorda, at vi kan få jorda til å rotere fortere eller saktere. Det kan trykke jorda sammen, eller hvis det lite solvind, så går jorda litt ut, så roterer den langsommere. Så vi kan måle, og tid noe vi kan måle veldig nøyaktig i dag, med GPS og alt det som hører til. Så det at jorda roterer fortere, at dagen blir kortere eller lengre, det en veldig viktig måling. Selv drev jeg målte det i mange år med observatoriet i Skibotn, som vi bygde. Og det vi gjorde da, det var å måle når stjerner forsvant bak måneranda, for det kan vi måle til nærmeste millisekund med vårt system den gangen. I dag kan man gjøre det enda bedre antagelig. Og så kan dette varme opp jorda på en eller annen måte med solvind, solstråling, solvind, og da det først og fremst rundt ekvator. Det varmes opp, og så blir det transportert med havstrømmer opp mot nord. Her ser vi isen som ligger høyt oppe i nord. Og her oppe så kommer det mye ferskvann, og saltvannet blir presset ned til disse blå strømmene som går i dypet og helt ned til Sydpolen og driver strøm rundt Sydpolen. Det tar omtrent 1000 år da, en sånn sirkel rundt her. Så det kan være gammel varme som kommer opp igjen etter 1000 år. Så det ganske mye forsinkelser i systemet, sier. Men vi skal nå se på hva som kommer opp helt oppe ved iskanten, og om vi kan finne noe sammenheng med det som skjer på sola og i planetsystemet. Det egentlig en ganske vanskelig oppgave, har vi funnet ut. Det blir vanskeligere og vanskeligere jo mer vi kommer inn i det. Men det vi vet at vi har målt temperatur på jorda. Det kalles da global temperatur, selv om vi kan diskutere hva det egentlig for noe. Det statistikk da på en del stasjoner rundt omkring. Den har steget med en halv grad per århundre de siste 150 årene. Det startet målingene omkring 1850, og det 160 år. Vi ser de siste årene så har temperaturen gått ned. Det var en topp her i 2015, og så har den gått ned deretter. Det følger altså da en rett linje, en halv grad per 100 år. Og så det tre perioder bare på toppen av det. En på 9 år, en på 22 år og en på 66 år. 22 år, det to ganger solflekkperioden på 11 år. Og det viser at det en magnetisk periode, fordi solflekkene de har den egenskapen at de roterer, de følger med sola rundt, og den ene enden positivt ladet, og den andre enden negativt ladet. Etter 11 år så bytter de polaritet, så da kommer den med minus først og pluss etterpå.
Så det først etter 22 år, det gått en hel sykkel. Og denne 22-årsperioden finner vi igjen I jordas klimavariasjoner, temperaturvariasjoner. Så finner vi den perioden som 3 ganger 22, 66. Så det egentlig bare 3 perioder. Det 9, 22 og 66. Og 9 en månedperiode, halvparten av den perioden hvor månen går opp og ned høyt på himmelen. Jeg skal komme tilbake til det hvis jeg får tid. Så, og så det en lang periode som kanskje av størrelseorden 1000 år, som gir oss denne stigningen her. Det alt. Og så det litt støy på toppen. Og det som kommet I siste, det et kart her som viser oppvarmingen fra 1979 til 2014. Og her varme per 100 år, eller per år det tegnet ut her. Og vi ser at på sydlige halvkule så det hvitt. Det ikke vært noen oppvarming da siden 79. Mens varmen den har transportert nordover. Her ligger også bevis for at CO2 ikke har noen virkning, for den skal virke over hele jorda. Vi har bare egentlig hatt oppvarming veldig langt nord. Og det som grunnen til det, at det går en strøm, vi kaller det Gullstrømmen, havforskerne kaller det Atlanterhavsstrømmen, som går mellom Skottland og Hebridene, eller hva det heter her nede, Shetland, og så går det opp langs norskekysten, og så deler det seg ved inngangen til Barentshavet, det går en inn I Barentshavet her, så går det en opp langs vestkysten av Svalbard. Og den langs vestkysten av Svalbard mye sterkere enn den som går inn I Barentshavet her. Denne her, sier havforskerne, omtrent konstant, mens denne varierer med en faktor 2 fra 40 til 100 terawatt. Og her ligger det kanskje omkring 40 eller 70 terawatt stabilt. Så der her oppe, der de store endringene I denne Atlanterhavsstrømmen. Og det egentlig... Og så kommer en kald strøm tilbake, for når du skyver varmt vann oppover, så må det komme noe tilbake, så det kommer en kald strøm tilbake igjen, og det ser vi egentlig. Ja, først skal jeg vise hva vi egentlig snakker om når det gjelder iskanten. For det vi skal frem til hvordan iskanten varierer I slutten av august hvert år. Og hvorfor det bruker det august, det skal jeg komme tilbake til. Men den har aldri vært siden 1590, eller 80, har ikke vært sør for 76 grader. Så de har omtrent grensen. Og så skal vi merke oss den øya som ligger her. Den heter Bjørnøya, den har dere sikkert hørt om. Den ligger halvveis mellom Norge og Færøyene. Nei, og Svalbard. Her har vi Svalbard, og her har vi Bjørnøya. Og der oppe har vi Frank Josefs land. Og det vi skal snakke om I dag, eller har analysert, hvordan isen, kanten varierer I august måneder mellom Frans Josef Land og Svalbard. Den har variert mellom 76 grader her og helt opp til 82, nesten 83, litt over 83 I løpet av disse 400 årene. Så det den vi, vårt analysemateriale etter hvert. Her et annet kart som viser også dybder, havdybder, for det viktig. Her ser vi det blå, det veldig dypt, det flere tusen meter dypt hav på vestsiden av Svalbard, mens det ganske grunt her I selve Barentshavet. Her snakk om 200-300 meter, så dette et grunt hav. Det derfor vi leter etter olje her, for dette sedimenter som kommet ut med elvene I Russland, lagt seg ned og så lagt lokt på det dyrelivet og det som sunket ned. Så her det olje og gass. Men her et veldig dypt, og her kalles det Nansen-bassenger, for det det han fant da på denne ferden med fram. Da gjorde de dybdemålinger, og fant ut her oppe opp til 3000 meter dypt. Og FJL, det betyr Frans Josefs land, og SPD Svalbard. Og så det to innganger. Dette Barents inngangen, og så det den framsrede mellom Svalbard og Grønland. Det samme som jeg visste I sted. Nå skal jeg vise dere hva som har hendt I år med iskanten. Her har vi 8. mars. Der ser vi nå ligger isen faktisk helt ned til Bjørnøya I år. Det har den ikke gjort på mange år, men det gjorde det I år, og det gjorde den også I fjor. Og det var til og med litt is på vestsiden av
Svalbard i år. Isfjorden var dekket første gang på 10 og 15 år. Så det har blitt mer is, var mer is i vinter. Men så slutten av april så ser vi det slik ut. Og når det grått her, så betyr det at det ikke 100% is lenger. Da det kanskje 60%. Det vi kaller iskanten skal være omkring 15%. Da det ganske svart strek her. Men vi ser også noe som interessant. Det at hvis vi klikker på disse to, ser vi at det mye mer is ut fra land i disse områdene når vi kommer i slutten av april. Selv om det begynte å minke visse steder, for eksempel her og her. Og så vi kommet frem til 21. august. De målingene vi snakker om alltid gjort de siste to ukene av august. Så 21. august, det omtrent da, midten av de siste to ukene av august. Nå ser vi at i år så ligger iskanten her oppe på kanskje 81 eller 82 grader nord. 80 grader er akkurat nord for Svalbard, det her. Så vi litt lenger nord i år, 82 kanskje. Så blir da isen borte. Her kan vi se noe som Danske Meteorologiske Institutt laver hver dag omtrent, eller hver tredje dag. Det hvor mye is det. Dette satellittmålinger. Den sorte noe det behandlet og blitt enige om, og det røde det foreløpige data. Og vi ser, dette slutten av august, her har vi omtrent på bunn. Det pleier å snu omkring 1. september, altså jo, første uke av september. Så her minimum, og så begynner det å vokse igjen. Og vi vet enda ikke om dette blir en bunnrekord eller ikke, for det gjerne noen dager ut i september. Her ser vi at i 2016 så var det her nede, 2019 var det her, og vi nå her i 2020. Så det nærmer seg bunn. Men dette da gjennomsnittet for 10 år, eller ikke 10 år, det 81 til, det 20 års gjennomsnitt, 81 til 2000. Den ligger her oppe, så det helt klart litt mindre is om høsten. Det også litt mindre is om vinteren. Men det også noe mulig med hjelp av satellittradar å måle tykkelse på isen. Og det har ikke foregått så lenge, så her sammenligner de med 10-årsperiode, 2004-2013. Det det grå skiktet her. Og vi ser for eksempel i 2000, det den blå linje her, da, det var 2018, da var det faktisk mer is når det gjelder tykkelse enn gjennomsnittet, helt til ute i september så ble det litt mindre. I år det mindre enn gjennomsnittet. Og her måler man da i kubikkilometer, eller millioner, eller enheten 1000 kubikkilometer som enhet. Så det ikke mange år siden det var omtrent normalt, og så det i år vesentlig mindre. Det altså på to års forskjell. Så det betyr at det veldig store forskjeller fra det ene år til det andre. Man må være forsiktig med å nevne at isen blir borte, for om to år så kan den være tilbake igjen. Og det veldig spennende å se på Grønland. Det heter jo at isen der forsvinner, og det gjør den. Den smelter jo hver sommer. Men her det en tabell, en graf som viser hvordan innlandsisen har lagt på seg gjennom hele vinteren. Det disse blå. Når den over den streken der, så tjener isen innlandsisen. Her begynte det å smelte, og smeltet det. Men i år begynte det å snø på innlandsisen 1. august. Og da vokste isen på den måten her, veldig topp i august. Så når man samler over hele året, så det den blå streken her. Dette er grå her, det middeltallet da, for 81 til 2010, altså 30 år. Det den grå her. Og i år så nådde man faktisk opp til middeltallet, fordi det snødde i august. Så i år har ikke Grønlandsisen minket. Og deres år slutter i dag. De regner fra 1. september til 1. september. Så nå det bankers at vi er tilbake til normalen for, eller gjennomsnittet, 30-års gjennomsnittet. Så ikke la dere lure, jeg står i avisen, at isen blir borte. Den har akkurat kommet tilbake igjen i dette året, i hvert fall. Men de tegner ofte det året som det smeltet mest, 2011-12. Her ser vi at det tjente bare under 200 gigatonn, 150 eller sånn i løpet av året. I år har den tjent 550 eller noe sånt. Og fra dette så må man trekke alt som kommer ut med isbreer som skyves ut, kalves ut. Det litt usikkert tall, 300-400 gigatonn. Så det kan være netto fortjeneste på isen i året som gikk. Husk på det når det kommer i diskusjon.
Så det spennende å følge med her. Dette dansk. Den heter Polar. Portal.dk. Og så det smelting og frysing. Nå snakker vi om 80 grader nord. Her oppe temperaturen i Kelvin, men her ligger nullpunktet da for frysing. Og vi ser at denne røde kurven, det det som hendte siste året. Det var noen dager i juli, det var varmt der oppe. Jeg vet ikke om det stod å vise at nå smelter isen. Det gjør den jo helt sikkert når det over 0 grader. Men gjennomsnittet så blir det 0 grader 7. juni. Og siste dag med plussgrader 15. august. Så det egentlig bare 69 dager det snakk om smelting av is på denne breddegraden her. Og i år kom det tilbake til den grønne linja som et gjennomsnitt. Allerede på før 15. august. Og nå vi i 1. september, så nå det allerede kuldegrader der oppe. Nå fryser isen igjen på 80 grader nord. Så det blir ikke borte i isen, den fryser. Den kommer tilbake. Selv om det ser skummelt ut akkurat nå, lengst sør. For 80 grader nord det nå frost. Og is. Og så går det ned til minus 20, minus 25, 30 grader i snitt. Nå det nesten der nede i vinter, ikke helt fullt så kaldt, bortsett fra noen få dager. Og siden 2000 så det 13 år hvor det har vært under gjennomsnitt av denne grønne kurven i smeltesesongen. At det var kaldere, mindre smelting enn gjennomsnitt. 13 mer enn halvparten av 20, ikke sant? Så det mer frysing enn normalt i denne sesongen på 8 grader nord. Så ikke la dere lure av at den blir borte. Den blir ikke borte, selv om det minker. Her den offisielle fra Meteorologisk institutt at ismengden har minket siden 1979. Og dette om vinteren, og dette om sommeren. Du trekker en rett linje, men starter du her på 2005 for eksempel, så ser du at den egentlig går litt oppover. Det litt skummelt å trekke en rett linje gjennom en hel så mange punkter. Men det sånn. Her noen som har prøvd å gjøre det. Koblet sammen det som hendte etter 1979, da har ismengden gått ned, sammen med det som har hendt tidligere. Og det blå her, det usikkerheter i målingen. Og vi ser at i 2005 omtrent, så var det like lite is som det var i 1943. Det var mest is her i omkring 1919-1920, men det var omtrent like mye her i 1970 omtrent. Men det hendte noe i 1979, og det var at man begynte med satellittmålinger. Her har man gjort optiske målinger, man har vært ute og sett på isen. Og prøvd å sammenligne også med temperaturserier tatt forskjellige steder i Arktis. For å koble sammen. For egentlig så var det mye mer is, den kurven lå egentlig her oppe. Men har flyttet den ned så at disse kan skjøtes sammen. For det ble plutselig mye mindre is når man begynte med satellittmålinger. Det ble 1 million kvadratkilometer mindre. Og dette infrarøde målinger. Det altså ikke målinger direkte av isen. Man ser ikke isen. Det stråling på forskjellige bølgelengder som man har prøvd å kalibrere mot ismengde. Og det påstår at man kan skille mellom åpent vann og is, og til og med måle tykkelse, som dere så. Men alle disse målingene begynner da i 1979. Men det kan bli store smeltedammer opp på isen. Og det vil da satellittene registrere som åpent hav. Og da forteller det at det mindre is enn det egentlig er. Og det kan heller ikke fortelle hvor land ligger under isen, for hvis is går til land, og det en øy eller en strand, ikke sant, og det snø og is begge steder, så kan ikke denne her satellitten bestemme at der begynner landet, og der det hav under. Så det en del tilsomme måter å måle på. Til ene så får man daglige målinger omtrent. Og her det mer sporadisk. Men i hvert fall så ser det ut som det har vært smelting da siden 1979, i hvert fall med satellittmålinger. Nå skal vi gå tilbake til historiske målinger. Og de første som merket seg is, det var jo våre forfedre, vikingene, som skulle til Grønland. De startet med å seile rett over fra Island og følge kysten nedover, men så ble det mye mer is. Så måtte de seile lengre sør og rundt.
Da kona og jeg skulle med Hurtigruta i 2014, fikk vi brosjyr hvor det stod at vi skulle seile over til Grønland, så skulle vi gå gjennom fjordene her og til Gardar og der bispedømmet var, og få se fjordlandskapet på Grønland. Men da vi kom fram så var det så mye is at vi måtte ta denne ruten fra 1100, gå rundt spissen her og lure oss tilbake bak isen for å komme inn. Sånt kan skje, sa de. Så vi fikk ikke se Gardar, men vi kom til Brattalid i hvert fall. Her ser vi da en serie hvor man har prøvd å lese gamle sagaer og finne ut når var det mye is, når var det lite is. Det begynte å bli litt mer is på 1200-1300-tallet. Og spesielt når vi kommer til 1600-1700, så er det is. Her er det antall uker, det er is rundt Grønland, det er opp til 25 uker, og det er jo halve året. På toppen her lurte faktisk danskekongen, og for man måtte evakuere Island fordi at det var så umulig å komme fram med forsyninger på grunn av isen. Det er like før 1800. Og så har det gått nedover på 1900-tallet, og det er 2000 ganske lite is. Her er Gardar. Nei, her er Brattalid, slik det så ut i 2014. Da var det enda ikke nok rest her til kyr, men sauen var kommet tilbake i 1924. Fortalte at det var en sauebonde som drev området der nå. Nå skal vi ta et lengre trykk på temperaturen. Kikke på temperaturen i middelalderen. Vi hadde en varmetopp da, tydeligvis omkring år 1000, og så har det gått nedover helt til den, det vi kaller en lille istid. Og det kalles der omkring 1690-1700. Og det jeg skal fortelle om nå, det starter 100 år før, omkring 1570-80-90. Da er vi frem til den kaldeste perioden for de siste 2000 årene. Og jeg fikk tak i et kart. Jeg fikk det i julepresang av kona. Fantastisk kart. Det viser faktisk en ekspedisjon av Wilhelm Barents. Det er til med, dette er utgitt i 1599. Det står her oppe at Barents er den som har tegnet kartet, men det er ikke riktig, da han døde i 1597. Men i hvert fall så er det tegnet her, jeg tegner faktisk to skip, og de tar ut fra Rotterdam i juni. De seiler, her er de to skipene, seiler til Bjørnøya, som heter Staten Island på den tiden, og så seiler de opp langs vestkysten av Svalbard. Her er det fremdeles to skip, og de seiler til 80 grader nord. Det ligger på, dette er 80 grader sirkel her oppe, så de er på 80 grader nord for Svalbard. Og så seiler de tilbake til Staten Island, og så blir det ene skipet igjen, og det andre seiler videre. Her ser vi bare ett skip som seiler videre, og der er Barents med. Han er med over til Nomra Semlia, han har vært der to ganger før, men nå vil han, nå synes han det er så fine forhold her, at han vil seile rundt Nomra Semlia, men så kommer han inn i is på den andre siden. Skipet blir ødelagt, og så må de overvintre. Og i høst så hadde vi besøk for et år siden av en dame, som heter Susan Crawford. Hun hadde lest dagboka til Wilhelm Barents, for hun var interessert i isbjørner, en isbjørnforsker, og hun fortalte at når det ble mørketid, så kom det ingen isbjørn inn i leiren der. Den gikk også isbjørnen i ski, men når lyset kom tilbake, så kommer isbjørnen tilbake. Så det hadde hun lært det når hun leste boka til Barents her oppe. Og når det ble lyst igjen, da, så prøvde de med, da, skipet var ødelagt, men de hadde noen slupper med seg, og så prøvde de å ro tilbake da, og kom tilbake til Sibir her. Og her møtte de det andre skipet som ventet på dem, og så dro de tilbake til Rotterdam. Men Wilhelm Barents, han døde på veien nedover etter noen dager her, så han kom aldri tilbake fra turen sin. Men likevel fikk han da æren for dette kartet i 15, som ble trykket allerede i 1599. Og de påstod at de hadde oppdaget Svalbard, og det står i alle bøker. Men samtidig var det engelskmenn som påstod at de hadde vært der 20 år før. Og de oppdaget også at her var det mye sel og val. Her er tegnet inn val og sel og valross og det ene og det andre. Så her var det rikt sted å finne olje eller fett. 100 år senere så kommer det et kart fra 1701, også fra hollenderne. Og for å være sikker på at engelskmennene ikke brydde seg, så har de
tegnet inn en øy som heter Hugo Willebecks øy. Den ligger altså mellom litt nord for Norge her oppe. Og der var det, de påstår da hollenderne, at der var det engelskmennene som kom. De kom ikke til Svalbard, så Svalbard var deres. De fikk enerett på handel med Svalbard, takket være dette kartet de lavet. Der hadde engelskmannen vært, så de fikk denne øya som ikke eksisterer her. Så her har vi storpolitikk da, hos karttegnerne. Det er ganske morsomt. Men utenfor Willebecks øy her oppe, så ser vi faktisk at det fanges til hval. Her er det folk ute i en liten båt og har line over til en hval som fanges, og her ligger et større skip. Ser vi nøyere på dette kartet, så ser vi også iskanten her oppe. De har tegnet at her ligger iskanten mellom Novli og Semli her oppe, men her ligger iskanten ganske langt sør. Og som en Svalbard nå har tegnet som en serie med øyer som går opp med 80 grader nord hele veien her. Men det ligger også et skip nord for Svalbard på 82 grader eller 81 grader nord. Så allerede den gang kom de seg langt nord for Svalbard. Og det området her oppe spesielt ble kalt for Valbukta. Her var det skikkelig stor valfangst, industri. Det som så Hurtigruta rundt Svalbard i fjor, så vel alle disse restene av valfangersteder. Så det var et rikt dyreliv, og rikt stor industri. Så det var den første oljeboomen i Europa, fange val og rundt Svalbard. Og her er et bilde som ble malt av en hollender. Han døde i 1701, så det var malt i hvert fall før århundreskiftet, 1695 for eksempel. Hvorvidt han var der oppe, eller fikk fortalt at det var sånn det så ut, det kan man jo lure på. Det ligner jo litt på Svalbardfjell, som er ganske bratte til tider, men her har vi altså tre valfangere. Og her har vi val, som er fraktet inn til land. Og så deler de opp og koker ut valolje. Og så det er mange sånne kokeplasser rundt, industriområdet kalles det, ble det kalt. Det som er spesielt med denne valen, det er Grønlandsval. Den er en bardeval som suger små dyr, plankton og sånn. Og når den dør, så har den så mye fett og luft i seg at den flyter. Så det var lett å fange når de først greide å få harpun og ikke ble dratt under. De dro ut i småbåter da, og fanget, og så tok fløten, så de kunne dra den inn til land og partere den. Men dette var en stor business, og de som sendte hvalfangere nordover, de tjente store penger. Og så var det en niårskrig mellom Frankrike og Holland, og Ludvig den 14. Han hadde da den ideen at i stedet for å kjempe mot flåte på havet, så skulle de angripe der de tjente penger, de angrep havner og de angrep industriområder. Så han sendte to franske fregatter, her er bildet av disse to, da, til området nord for Svalbard i 1693, for å få bukt med disse forferdelige hollenderne som tjente så mye penger på valfangsten sin. Og da fant de først 40 valfangere, båter, store skip. 13 ble tatt, står det. Noen sank, og resten flyktet nordover. Så det betyr at det var åpent hav enda lenger nord enn disse 80 grader nord for Svalbard. Så det var en spennende historie. Men året er 1695, og det er det kaldeste året i Europa. Det kaldeste tiåret. Enda så var det åpent hav nord for Svalbard til hvalfangst. Og det havforskerne våre har fortalt hva som egentlig skjer. Det kommer atlantisk varmt vann oppover langs kysten. Og så er det veldig dypt. Jeg sa 3000 meter dypt. Der kommer det varme vannet. Men så er det is som smelter, og isen er ferskvann egentlig. Det er de russiske elvene med ferskvann, og det er lettere enn saltvann, så det ferskvannet flyter oppå. Så kommer det varmevannet under, men så treffer de denne kanten da, en kystlinje, eller at havet begynner å bli grunnere, noe for Svalbard her. Og så blir det varmevannet trykket opp, og tar med seg næring nedenfra. Så det blir et veldig rikt biologisk liv da, ved iskanten. Oppvelling opp. Og her blir det rik bioaktivitet, og så når det kommer opp, da, så må jo dette vannet som kommer opp skyve det vannet som er på toppen unna, så her begynner vannet å bevege seg, og det fordamper, og så blir det vind som drar vannet, så du får en stor rotasjon, vestavind her oppe.
Så detta är ett väldigt spännande område. Det färskvatten flyter upp och det isolerar också det varma saltvattnet som flyter under. Men här mötes det och här är det biologisk aktivitet. Och det som aktiviteten går ut på, det har vi lärt av havforskaren vår, det är att här är det först och främst ut att producera och lagra fett i zooplankton, fisk, varmblod och dyr. Och det måste ske fort, för det är bara några få månader. Det är sol och ljus som kan sätta igång denna produktion. Så här går det fort undan. Och det samlas upp fett. Här är fettlag för en val antagligen. Tjocka fettlag. Späck kallar vi det. Här är de smådyrna som ligger i botten, zooplankton. Jag tror detta är en ful som ligger här som har blivit fet och fin. Och här är det inuiter som har fiskar, nej fiskar, ja, de har fångat säl ut på isen och drar har till och med en bil kört ut på isen för att få det med sig hem. Så då om vi får tag i fettet så fort som möjligt. Och den styggaste fisken på jorden, den har fått pris för den styggaste, det är den så kallad på engelsk blubberfish. Det är en form för späckfisk översatt till norsk. Det är någon påstår att den ligger liknande på trumf då, men det är nog så. Men här är en statistik på den valfångsten och det är så intressant för att holländarna, de var väldigt nöje när ett skip kom in till Rotterdam som är valfångst eller olja i tönner, så skulle det skrivas ner av havnefogden var det kom ifrån, det skulle betalas skatt, så de fick ett väldigt stort register om var dessa skeppen hade varit och var valen var fångad. Och man har försökt att utreda det och engelsmännen var inte så gode. De tog också några val. Vi ser att det ökar från 500 om året i begynnelsen av 1650-åren så ökar det till 1000 om året, kanske helt upp i 1500-2000. Och så är det några år utan fångst här. Där kan det vara krig i Europa och så vidare. Men så i år 1700 så är det hela upp i över 3000 val i löpet av sommarsäsongen. Enorm topp. Och detta är det kallaste året vi vet om i Europa denna 10-året här. Så hur kan det ha sig? Här är bilden av valen, den såg vi utanför Grönland när vi besökte Grönland. Grönlandsvalen har kommit och här är ett närbilde. Men det försvann då. Här blev det slut på valfångsten omkring 1820. De fant väldigt lite. Och beslutade att senare århundra där så är den valen utryddet. Men så dukket den upp igen omkring år 2000. Så nu är det val norr för Svalbard igen. Det som startade fant ut av hur strömmen gick, det var vår kära Fridtjof Nansen. Han kom sig på selfångst i 1882. Och det är en intressant tur för selfångare den gången. De kom från Sandefjord från Vestfold, för de hade stora skip. De kom inte från Nord-Norge, de hade inte stora skip. De seglade hela östover då till Östisen som det blev kallt, men i Västisen så seglar han ut från Sandefjord och träffar iskanten här borte norr för Island. Så följer de den norröver och jakter. Men så är det slut på is när de kommer söder för Svalbard här, så kör de lite fram och tillbaka, finner igen isen. Och nu ser vi isen har dratt ända längre västöver. Nej, östöver blir det. Så följer de jakter längs isen och jag tror Nansen då får jag kommer nästan ner till Island, men Nansen får skipet till att gå runt Island för att finna ut var är isen på den andra sidan. Så han kartlade hela iskanten då i sommaren 1882 och detta var grundlaget för den turen de tog över Grönland då. Han mente att han trodde kanske att det inte var någon is här, men där tog han då fel. Jag har läst den berättningen. Men så är det någon som då försökte att samla information och det är speciellt en som heter Torgny Vinje på Polarinstitutet. Han samlade alla upplysningar han kunde få tag i om iskantens belägenhet genom århundradena. Och 1866, 1966, det är 100 år emellan. Och så hur det är 1995. Och vi ser omtrent att Nansen var ute så är iskanten långt söder, det är den gröna här. Nästan nere vid Island då i vårisen, detta är aprilisen. I 1966 har han flyttat sig norröver, men den ligger fremdeles sör för Björnöja, slik som han gjorde i vinter. I 1995 så ligger den ända lite längre norr, där det är röd här. Och när de snackar med politiker så visar de dessa tre kurvorna här, hur det har flyttat sig för fram till 1995 år 2000.
Men de viste ikke denne siste kurven som var med i den første utgaven i 1999. For da har han med 1796. Da går iskanten nord for Svalbard i april. Det vil si det har ikke frosset på denne siden nord for Svalbard i det hele tatt da, om vinteren. Men det er holdt hemmelig da. Den delen av kurven er forsvunnet. Men vår venn Ole Humlum da, har satt seg ned og lavet en fantastisk fin tegning da, over hvordan iskanten har utviklet seg gjennom århundrene. Og den grådigste isen den var mellom 1660 og 1720, mener han. Dette er vårisen, det maksimale. Den var ikke langt fra Skottland her nede. Og det er også sagt at fra Varanger så kunne man se iskanten i slutten av 1880-årene, 1886 her oppe. Og det ble så kaldt, her står det 1695 i havet, norske havet, og at torsken ikke reproduserte. Det står kors her. Det betyr at det var ingen torskefangster 1695. Man måtte helt ned til Aberdeen i Skottland for å finne det nordligste stedet som fanget torsk den vinteren, eller det året. Men allikevel så er det hvalfangst oppe rundt Svalbard. Det er ganske utrolig. Og her står det også da om hva som skjedde i den lille istiden, med at regrensen gikk nedover. Det var mye flod. Altså flom. Og det var stormer som ødela kystlinjen og så videre. Veldig dårlig vær da på 1600-tallet. Og her er resultatet av det vi har kommet frem til da, ved å samle, ta Torgny Vinjes opplysninger og fylle på etter år 2000. Hvordan iskanten har variert. Jeg har sett punktene her forskjellige år, men vi ser også noen ganger så mangler det ganske mye. Og her er det veldig bevisst at her er det 15% is som er iskanten. Når det er målinger her borte, så er det kanskje hvor langt man greide å komme nordover. Her ser vi mange år, vi var helt oppe i 82 grader nord, nesten 83. Og først her i siste årene, så kom man så like langt nord med iskanten. Men det er enkeltmålinger, og man spekulerer litt på hva skjedde imellom disse. For her var det plutselig langt oppe 83 grader, og så var det helt ned på 76. Og jeg ga dere tidligere en strek på kartet hvor vi viste at 76 er den sydligste grensen da, litt sør for Svalbard, men ikke så langt sør som til Bjørnøya. Det er den sydligste grensen man har funnet da, i slutten av august. Men siste gangen det skjedde var 1920 omtrent, og så var det en gang 77 grader på 1950-tallet. Så dette er den kurven vi har fått. Og så hadde vi akkurat den samme opplevelsen i 1979 her, så begynner det med satellittmålinger. Og det var noen år vi hadde overlapp, 70-15 år eller noe sånt nå. Og vi tok det i hver for seg, og det viste at de optiske målingene lå iskanten en grad lenger nord enn satellittmålingene. Det er motsatt, men det er lengre sør. Så satellittmålingene har flyttet iskanten en smule, men vi har ikke gjort det i de tallene vi har brukt. Så det er et hopp her på grunn av nye målemetoder. Vi tør ikke endre det, for da utfordrer vi Polarinstituttet. Men i hvert fall så vi på disse tallene da, og så enten ligger iskanten her nede ved 76 grader nord, vi telte opp hvor mange observasjoner hadde vi per århundre, eller så ligger den her oppe 79-80 grader nord, og det har den gjort i de fleste århundre, bortsett fra 1800-tallet, da hadde vi en topp på 78 grader omtrent, og ingen målinger langt oppe, og veldig få langt nede. Så 1800-tallet er ganske forskjellig fra 1700 og 1900-tallet. Og her er slutten da med to topper. En langt nord og en langt sør. Så det kan hende at det er noe som hopper mellom to tilstander, tenkte vi. Og så har vi sammenlignet med alle mulige temperaturkurver vi kunne tenke oss. Her er det tatt et utvalg. De starter langt øst i Sibir. Dette går tilbake til 1920 omtrent, eller 1900 noen steder. Se for eksempel her er det ikke veldig stor utvikling. Det steg litt omkring 1900. Nei, her er det 1980.
Det er noen satellittmålinger i vinter, så 1979-80 så stiger det litt grann alle steder. Men det steg aller mest her fra 1910 til 20. Dette er for Longyearbyen. Den har to topper i 40-årene, og så gikk det ned i 50-årene, og så har det steget veldig fra 79 oppover. Og den ligner mest på iskantkurven, ser vi, den kurven fra Longyearbyen. Longyearbyen ligger jo her oppe. Så det vi egentlig måler da, det er denne Atlanterhavsstrømmen varme som kommer opp på vestsiden av Svalbard. Det er egentlig ikke det som er inne i selve Barentshavet, har vi funnet ut. Og her fikk vi tak i noen målinger fra Island. Der har forskere da sammenlignet hvor ismengdene rundt Island og prøvde å se hvor mye is er det og hvor mye er temperaturen egentlig da. Og de har en temperaturtopp her på 1700-tallet, så lavere temperatur på 1800-tallet, og så gikk det opp igjen da til en topp. Liten, ikke fullt så høyt, midt på 1800-tallet. Og det minner jo om iskanten her, som går litt nordover her på 1800-tallet. Men så går iskanten veldig fort nordover, da omkring fra 1910 til 30. Og det er denne temperaturoppgangen her på, som er tegnet for Island, er den nederste kurven her. Og den midterste, det er for England, i Midt-England, det er også temperatur tilbake til 1660, med en topp da. To topper. En på 1700-tallet, en på 1800-tallet, og så en sterk økning etter 1900. Samme har vi med iskanten, topp her på 1700-tallet, eller mindre topp på 1800-tallet, og så en sterk økning etter 1910. Og så har den steget jevnt fra 1980 omtrent. Og så er det en interessant sak her, det er hvor mange dager kan man komme fram til Svalbard for å hente kull? Den følger da temperaturen til, her er temperaturkurven til Svalbard, og her er en temperatur som antall seilingsdager. Og den er ganske dramatisk. Den går fra under 50 dager i året her til nesten 200 dager. Fra 1907, da de begynte å seile, til 1939. Her ser vi 1907, da var det 100 dager. 1915, så var det bare 50 dager man kunne seile til Longyearbyen. I 1939 var det over 200 dager. Så det har skjedd en voldsom oppvarming da, disse 30 årene. 25 år er det faktisk fra 15 til 39. Eller 25 år er det. Og nå i vinter, eller begynnelsen av dette århundret, så var det åpent hele året, altså 365 dager. Men de siste to årene så er det isen kommet tilbake i hvert fall en måneds tid eller sånt. Så nå er det blitt litt færre seilingsdager. Så her har vi den sterkeste oppvarmingen i begynnelsen av forrige århundre. Og i sammenlignet av disse brå punktene, det er iskantmålinger, det er sammenlignet da med temperaturen på Svalbard, vi har sammenlignet med arktiske temperaturer, vi har sammenlignet med alt vi kunne finne av temperaturer. Og vi får korrelasjon opp til 0,74, og det med landtemperatur, det er faktisk bedre korrelasjon enn med Svalbard-temperaturen, eller med havtemperatur. Og det er litt interessant. Jeg har satt oss på sporet da, etter hva som egentlig bestemmer temperaturen. Så prøvde vi å analysere. Dette er en sånn metode, Bevelet-metode, hvor her går det årstall fra 1579. De første målingene har vi i 1579, altså 20 år omtrent, før Barents fant Svalbard. Så er det tall der, tydeligvis fra de engelske ekspedisjonene. Men hvis det er en rett strek over her, så betyr det at det er en fast periode som går gjennom hele tiden, og det finnes ikke. Det finnes ingen faste perioder som er korte. Her er en periode på 26 år, den er her omkring 1700, men så blir den borte igjen. Her er noen kortere perioder, det er på 1600-tallet, men de forsvinner når vi kommer på 1800-1900-tallet. Det som er innenfor den svarte streken, det er rimelig bra. Det som er utenfor, det er ganske dårlig bestemt. Men vi ser det er noen topper her som ligger på omkring 100 år, og så er det noe som ligger på et par hundre år, eller der omkring. Så det er bare lange perioder som bestemmer. De små, det er så mye støy i kurven, som vi sier. Det er så mye som skjer fra et år til annet, at vi ikke... Så her analyserer vi kurven da.
og spør hvilke, hvis det noen svingninger bak her, hvilke perioder det som svinger. Og vi finner bare fire perioder. En på 83 år, en på 150, en på 250 og kanskje en på 500 år. Og vi ser at dette, disse er dobbelt av hverandre. Dette her kan være en, en periode på 80 ganger 2, det jo omkring 150. Eller egentlig så finner vi også en periode på 74 år noen ganger. Og 74 ganger eller 75 ganger 2 blir 150, så det kan være en grunnleggende periode og som har noen harmoniske overtoner. Tar vi bort alle de fire periodene, det er ikke veldig mange, så får vi en kurve som ser omtrent rett ut. Og så ser vi punktene som svever omkring her. Det betyr at det er støyen, da, det er tilfeldigheter fra, eller det går litt opp og ned fra år til annet. Og dem ser til å bli rimelig jevnt fra 1750 og utover, men før der så er det enda større svingninger, så her er det nok noen som kom seg nordover, og kanskje at det var et hull i isen bare, at det ikke var... Så det er ikke så spesielt gode målinger da, før 1700 kommer vi frem til. Men allikevel er det noen topper her, ser vi ekstremt oppe. Og så må jeg ha et spørsmål, da, hva er det som... Nå må jeg begynne å avslutte. Laver smelter isen, det er jo først sola som stråler direkte inn. Altså en solvind som blåser og forstyrrer eller bygger opp magnetfelt rundt jorda. Og den beskytter oss mot galaktisk stråling, kosmisk stråling. Det er partikler som kan føre til skyer. Så det betyr at det er en sammenheng mellom solvinden og skyer, hvis dette er riktig, i atmosfæren. Det er en teori som ikke er fullt akseptert. Skyer vil da reflektere solinstrålingen som kommer inn, så da blir det kaldere. Så hvis det er mye kosmisk stråling, så stopper det kosmisk, så kan det bli skyer. Er det mye solvind, så blir det lite kosmisk stråling. Og da blir det mindre skyer, og da får vi mer sol inn. Så dette kan forsterke den strålingen som kommer inn fra sola. Så det kan gjøre det sterkere. Og så blir det transportert opp da, fra det kommer mest varme inn i tropiske strøk, eller ved 30 grader nord, ved Tropics of Cancer. Og her ser vi da denne blå, dette er da breddegradene fra 0 til 90. Her ser vi hvordan havet transporterer varme, mer og mer varme. Det er mest varme i havet her ved 20 grader nord, 30 grader nord. Og så blir det mindre og mindre varme i havet. Men så blir det overført til atmosfæren, det varmer opp lufta, og så blåser den nordover, og så kommer den opp i Arktis og smelter is her oppe. Men fra 60 grader nord og oppover så suger havet varme til seg, den varmer ikke lenger, sier denne grafen her. Så med havet så tar det 10 år, med luft vet vi, da tar det en ukes tid eller noen få dager å få varm luft oppover. Så det er denne vekslingen mellom varme i havet og varme i lufta da, som er også kjøles det her oppe. Det er en jordas kjøleapparat som ligger oppe i høyt i nord. Der kjøler jorda for alvor. Og det er nettopp ved iskanten der er mest kjøling. Her har vi fast is. Dette var en flytur over til, fra Svalbard over til Østgrønland i februar. Der sola er helt nede i horisonten, så det er ikke noe solvarme å snakke om. Men her ser vi rett ned på isen. Og her er det klart og tørt. Her begynner det å bli åpent vann ved iskanten, og så begynner det å dampe fra havet. Så her er det voldsom avkjøling ved iskanten. Så her blir det alltid skyer. Det fortelles da fra Grønland at når inuitene de skal ut og fange sel ved iskanten, da går de til de begynner å se skyer, for da vet de at iskanten det er der skyene ligger. Og det så vi også når vi kom til Grønland. Når vi kom inn i fjordene, så var det sol fra klar himmel, men vi kom ut i havet hvor isen lå, så kommer skyene. Så her er en enorm fordampning. Og det fordampning, det er lavt en sånn kretsløp her, og da stiger varmen opp. Og når den stiger opp, så blir det jo kaldere. Så synker havet ned, da får du denne kalde havet som strekkes ned. Og så får du en vind som går vestover, eller vestavind, så får du en syklus da med at dette varme transporteres rundt omkring, og det forsvinner ut i atmosfæren.
Så dette kjølet på aggregatet for, for jorda. Vi sammenlignet da med sola, det var det naturligste. Her bildet av sola. Jeg lavet et prosjekt en gang og se på solflekkperiodens lengde og se om den sammenligner med temperatur. Og jeg fant en veldig god korrelasjon da hvis jeg midlet over 80 år, eller nei, 30 år eller noe sånt nå, mellom posisjonen av iskanten og solflekkperiodelengde. Her solflekkperioder som varierer fra 8 år, og her det lengste på 12 år. Og vi ser sol, den grønne, det prikkene, det er iskanten, mens det røde, det er solflekkperiodelengde. De passer helt nydelig, helt bortsett fra de siste to punktene og noen punkter her borte. Så det er en sammenheng mellom lengden på solflekkperiodene og posisjonen av iskanten. Når iskanten, når solflekkperioden er 10 år, så er det 10 solflekkperioder i løpet av 100 år. Er den bare 9 år, så blir det jo bare, da blir det 11. Er den 12 år, så blir det bare 8. Så der, da blir det færre solflekkperioder. Så på 1800-tallet var det stort sett lengre solflekkperioder, mellom 11 og 12 år. Og da ble holdt iskanten seg lengre sør. Så det. Og jeg gjorde også en annen undersøkelse for noen år siden, som så på, kunne det være den forsinkelsen på 10 år, 12 år på Golfstrømmen, som betydde noe at varmen kom i sydlige støk, tok 10 år til å komme opp til oss, så måtte det være forskjell på varmen i en solflekkperiode, som jo omkring 11 år, og neste, jeg fant at for det som ligger innenfor denne sirkelen her, så var det 75, opp til 70, over 50% sjanse for at det er en sammenheng, eller mens de som er utenfor er sjansen mindre. Så solflekkperioden måtte på en eller annen måte virke inn på denne delen av Nordatlanteren. Den skrev jeg i 2012. Og nå skal dere om noen øyeblikk se hva som har hendt. Da påstår jeg at det, siden det var en lang solflekkperiode da fra 2000 til 1996 til 2008, en 12-årsperiode, så måtte det bli kaldere i neste periode, altså fra 2008 til 20. Neste perioden har sluttet akkurat i disse dager, disse måneder. Vi vet ikke nøyaktig når den slutter, men det er i løpet av dette året. Nå skal vi gå fort fram. Solflekk, de var en høyt opp her på 1700-tallet. Så kom det et minimum. Begynnelsen av 1800-tallet, så kom det opp igjen på 1850. Ned igjen på omkring 1900, men ikke så langt ned som 1800. Og så har det gått opp til et minimum. Et maksimum, mener jeg, var 1950 og utover. Og nå har det gått ganske langt ned. Her nede, det hadde vi jo et foredrag om tidligere, da. 1663 så var det lite solflekker, da kaller vi det lille istid. Themsen frøs flere ganger, her er det arket på Themsen. I 80-årene så var det mye nordlys. Der er et observatorium vårt i Skibotn med nordlys over, da, som vi observerte veldig mange ganger. Og Peter Dass, han skrev aldri om nordlyset, han døde i 1707. Og det kom faktisk tilbake i, like før han døde. Jeg vet ikke om han så det. I 1706 så kom nordlys tilbake. 1705-1706. Akkurat her. Så da ble de første avhandlingene om nordlyset levert inn til universitetet i Uppsala. Da Ole Rømer i København, Edmund Halley i London. Alle var begeistret. Plutselig var nordlyset tilbake i 1705-1704. Men Peter Dass, han kom aldri så langt at han skrev om det. Og ser vi på solflekker tilbake i tid, man har greid å bestemme det ved hjelp av kosmisk stråling som avsettes i isotoper i treringer i trær, for eksempel, eller sedimenter. Så har vi hatt en ekstremt høy periode med masse solaktivitet de siste forrige århundre. Den er over nå. Og så, men det er faktisk på 2000 år, 3000 år, så har det ikke vært en så stor topp. Det er kanskje en liten nærmelse her på 500-tallet. Men så har det gått nedover og nedover, og to ganger, flere ganger så har det gått under denne 20-grensen, som er en absolutt dypt minimum. Og det er fare for at vi kommer ned i det om noen få år. Men når vi ser på solbanen, nå er jeg tilbake til Milankovitj,
så den I, her snakker vi på 60 grader nord, hvor mye, hvis sola ikke varierer, så vil jeg likevel fått en nedgang I innstråling på grunn av at jorda holder på å rette seg opp. Den beregnet her for 60 grader nord. Her noen som har målt temperaturen I havet, eller bestemt en temperatur ved hjelp av smådyr da, som har lever I havet og som kommer I, faller ned til bunnen som sedimenter. Og det kom frem til at temperaturen utenfor Nord-Norge, eller fra Helgeland, 65 grader nord, den har sunket fra omkring 15 grader havtemperatur til nesten 10-11 grader, altså 5 grader. Og det denne synkingen her av solstråling inn. Dette noe med konstant sol. Og noe annet som skjer at solbanen, jordbanen flytter seg. I år, forskjell på 1246, så har vi fått mer innstråling om våren, mellom dag 50 og 160 her, det jo vårmånedene. Og vi har fått mindre innstråling I sommermånedene. Vi har fått mer stråling om våren. Vi har fått tidligere vår, og det har jo også bøndene merket seg, tror jeg. Så hvis vi leser sagaene om Kong Sverre og sånn, så var det kanskje mye mer snø da på den tiden I april enn det I dag, fordi vi har fått denne forskjellen. Og når vi kobler det sammen med solaktivitet og spør hva temperaturforskjell eller innstrålingsforskjell på 30 grader nord og 60 grader nord, altså langs bredden. Det det som driver været faktisk, forskjellen da ved ekvator, eller ved 30 grader og 60-70 grader. Jeg har fått dem til å beregne med en kollega ved 78, der vi har iskanten. Og det grønne her hvordan det har endret seg I vårmånedene. Vi ser at det blir stadig større forskjell. Det mer trykk på været da om våren enn om sommeren. Og nå regner sommeren her fra 21. juni til 21. september. September jo den, da slutter begynnelsen av september, tidningen I nord. Så vi ser at den har ikke steget så mye, men mye mer om våren I vårmånedene. Og det forskjellen mellom sør og nord som driver været nordover, så vi har fått mye mer varme sendt nordover I våren enn om høsten. Det gikk ganske kraftig ned her på 1500-tallet, men så har det kommet opp igjen på grunn av solaktivitet. Her ser vi da, dette sånn som det ville skjedd med, uten ekstra solvarme. Det hadde gått nedover hele tiden. Men så det sola da, som har gått opp og ned hele tiden. Til et nivå her oppe som plutselig falt da på 1400-tallet til et ingenting. Og det samme på 1600-tallet. Og så har det gått opp trinn for trinn, så vi nesten tilbake sånn som det var på 1600-tallet nå. Og så vil det gå ned igjen I nærmeste 10 årene. Det det vi mener. Det forskere mener. Og det sammenlignet med da iskantens beliggenhet med denne solinstrålingen, og det stemmer ganske bra, bortsett fra de siste årene. Og her det to forskjellige serier med sol. Dette beregnet da for 78 grader nord. Dette målt eller beregnet ved jordbanen. Avstand, ikke tatt hensyn. Men det kommer jo an på da hva som skjer her oppe, om strålingen når fram til isen, om det skyer som dekker for isen. Det ikke is så mye skyer over isen, men hvor mye som slipper gjennom atmosfæren, hvor skitten den og hvor om det ligger for isen som sånn. Den reflekterer jo stråling. Det bare 10% absorpsjon. Når isen blir borte, så det 70-80% som absorberes. Så når is og snø smelter, så det en veldig stor forskjell. Til slutt så forteller jeg litt om sola. Det skal vi ta veldig lite om. Planetene, noen ganger planetene, de store planetene på en side, det et tyngdepunkt I solsystemet som dette krysset her. Noen ganger så de store planetene på en side, og siden alle dette skal veies opp I tyngde, så blir da sola skjøvet ut til den andre siden. Da kommer den til å ligge her ute, solsenteret. Og så sola kommer til å pendle rundt tyngdepunktet I solsystemet på en ganske finurlig måte. Og det ikke som en Kepler-bane som går fortest når den nærmest. Den går faktisk fortest når den lengst ute, for da det skyldes at planeten nærmest. Da endrer det seg fortest. Så den går fort her ute og går sakte her inne. Og tre ganger I løpet av 100 år så kommer den veldig nær. Men det ikke hvert århundre dette skjer. Her ser vi at stort sett så går sola I den retningen, men her kan en gang nå, 1990 omtrent, så kom den inn
mot tyngdepunktet og gikk i motsatt retning. Det hender vært 500 år. Forrige gang det hendte var på 1400-tallet. Da begynte den lille istiden. Vel, så var det en dame i Tjekkia, Sjervatova. Hun har sett på dette gjennom mange hundre år og sagt at det visse perioder hvor sola går rolig og synkront. Man kaller det trebladet bane. Så er det andre perioder hvor det ganske kaotisk. På 1600-tallet var det uhyre kaotisk. Da fikk vi den lille istid, måneder minimum. Her var det også kaotisk. Her fikk et også dypt minimum. Og så er det midlere kaotisk. Det var på 1800-tallet, og vi får et sånt tilsvarende nå mellom 1985 og 2040. Da får vi også et minimum, men ikke så dypt som disse, da, sier hun. Så det er det vi venter på. Så kan vi regne perioder. Dette gjentar seg da om en periode på 178 år. Dette, for da er alle planetene tilbake til samme sted etter 178, eller 179 år. Og vi får også en periode på omkring 60 år, at Jupiter har en periode på 11 ganger 8,86. Ganger vi det med 5, så får vi omtrent 60. Saturn har omkring litt under 30. Ganger vi med 2, så får vi 60. Så etter 60 år så er de to tilbake på samme sted på himmelen. Så der dukker det opp en 60-årsperiode som ligger begravet i dette systemet her. Og etter 3 stevnemøter så er vi kommet til 178 år. Da er de til og med tilbake på samme sted på himmelen der de begynte. Ok, så er det noen som har sett på det? Hvor mange ganger er de helt inne i nærheten av barycenter, som vi kaller det, senter for solsystemet? Og det hender perioder med 3 ganger. Det hender 3 ganger i den store minimum her. Det hender 3 ganger i løpet av Dalton minimum på 1800-tallet. Og det hender 3 ganger nå. Det neste er på, siste gangen er i 2024 her borte. Det var 1990, og dette er på 60-tallet. Og det forteller at hver gang det har vært 3 ganger inn mot sentrum, så har det kommet et stort minimum. Bortsett fra en gang her på 1200-tallet. Da var solstrålingen så sterk at det ble ikke noe. Men det var ikke fullt 3 ganger, det var 2 ganger nede bare. Så de tror at det har noe med det å gjøre, uten at vi skal ta for mye. Til slutt så skal vi se på en ting til, og det er isgrensen. Og solas, når vi tar bort de korte variasjonene, så får vi 3 topper i solaktivitet. Sol. På 1700-tallet, 1800-tallet og på 1900-tallet. Men så kan vi også måle hvor fort jorda roterer. Og hvis det er daglengden og tid, kan vi måle veldig nøyaktig. Jeg målte tid ved, når stjernene blir formørket av månen. Her ser vi at den, når den går nedover, så roterer jorda fortere. Det skjedde da ved 1800-tallet. Da går jorda fortere, da blir det kaldere. Og 1900 så begynte den å rotere langsommere, da ble det varmere. Da får vi ikke den veldig varmetoppen her oppe på isgrensen gikk nordover. Så vi har en teori da om at det er en sammenheng mellom solmaksimum og solvind som får jorda til å bremse. Og når jorda bremser, så styres mer varmt vann nordover. Når vi har solminimum, så får vi mindre beskyttelse. Jorda akselererer, altså begynner å gå fortere. Og da kommer kaldt vann strømmende nordfra. Og vi får en kald periode i Nord-Europa. Og det har faktisk nå begynt å skje. Her er temperaturen mellom 55 og 60 i havet. Den hadde et maksimum her i 2011, og så har den sunket hele tiden. Mens den ved ekvator har begynt å stige. Omtrent samtidig. Her er et annet bilde. Her er havet ved ekvator helt ned til dybden ned til 800 meter. Vi ser det hent veldig lite på disse 15 årene. Mens oppe i nord så har det blitt mye kaldere. Helt ned til 800-900.000 meter. Lavere temperatur. Og det kan vi også se på bildet her. Her er det noen forskere som har prøvd å beregne hvor mye varme er det i havet, og her mellom 1994 og 2004.
var det ganske varmt, mye varme i havet, og overflatetemperaturen den var høy. Og så etter 2004 så har varmen blitt borte, og så har det blitt kaldere i overflaten. Og det har et ganske, vi har opplevd det, for vi har jo bodd i Tromsø, vi hadde en hytte, eller har en hytte på, barna våre overtatt, på Sommarøy, og ytterst på Kvaløya. Og der var det mottak for sild. Og de hadde en sildesesong som, men så sa de, de la den ned omkring 2010, for nå var silda, nå var blitt så varmt i havet, silda hadde forsvunnet nesten opp til Svalbard. Det tok en dag å snurpe og gå dit opp, og en dag tilbake, og det var ikke regningsvalingen å vente på den silda. Men så plutselig i 2000, og, at det var da vi hadde 2006 år siden, 2014, så plutselig var silda tilbake utenfor stuedøra. Vi våknet opp en morgen andre nyttårsdag, det var 13 sildesnurpere rett utenfor hytta, og det var val, og det var spekkhoggere, og det var det ene og det andre. Og det er fordi det var blitt kaldere i havet. Det er dette kullet. Og det var faktisk det jeg hadde funnet ut for noen år siden, at det var sammenheng med at det skulle bli kaldere innenfor denne sirkelen her oppe. Det ble, er ikke målt på landstasjonene, men det er målt i havet. Så jeg synes jeg har vært veldig flink. Men det var ingen som trodde på meg den gangen. Det er ikke, det er blitt kaldt. Silda er kommet tilbake til Nord-Norge, og nå er det valsafarier da, og sånn, om vinteren for å dra ut og se på valene og spekkhoggere og den slags utenfor. Sørve ligger det nå for øyeblikket. Og så her er da mitt varsel for fremtiden, at vi skal ha iskant langt nord noen år nå, så skal den gå nedover mot sør. Men ikke så langt som den har gjort på 1900-tallet. Den skal tilbake til der den var omkring på 50-tallet kanskje. 79 grader, og så tilbake igjen. Fordi det forteller denne kurven da vi analyserer og skriver den fremover. Så det er det noe sånt når vi kommer til å konkludere med. Og det var i grunnen det jeg skulle si. Ja, da gikk det 1 time og 20 minutter, men... Vi har...